set hovedet til Obama på gorillaen. Hvem sætte hovedet til gorillaen på Obama? Hvordan skal man da se at det er Obama? Det blir bare en gorilla i dresset her. Ja, det er sant! Fotofikling er å forandre et originalfoto slik at det får et nytt innhold og ny betydning. Fotofikling er en eldgammel tradisjon og har vært en del av menneskets kultur i over 50 000 år. Brødrene Hasselgren har fiklet med foto siden de bare var noen få epler høye. De har vunnet alt som er av fiklepriser og er nå aktuelle med sin egen fotofikkelutstilling på Astrup Fearnley, Museet for moderne kunst. Vår familie har jo fiklet med foto i flere generasjoner, og da vår bestefar satt i konsentrasjonsleir under den andre verdenskrig, så tok han dette bildet. Ser du hva han har fiklet inn? Ser du den tykke rockabilly-jøden? Ikke noe fikling her, jeg vet. Sammen var det vondt å være med. Jeg vet jo det. Brødrene Hasselgren driver også med noe helt nytt, som heter stuntfikling, som er fikling i det offentlige rom. Du vet, det med fotofikling har gått for å være skikkelig lav status til faktisk å bli høykultur. Her kan du se vårt superfikkel, som er mesterverket vårt, som er Jesus Kristus, med lyssabel og politihatt. I morgen åpner utstillingen vår på Astrup Fearnley, Museet for moderne kunst. Ja da, og utstillingen heter Swapping Heads Over a Low Shoe, fiklingsformende nu millennia. Brødrene Hasselgrens store dag er kommet, og de er spente på hvordan publikum vil ta imot Swapping Heads Over a Low Shoe, Ficklings from the New Millennia. Tusen takk, fantastisk. Det er helt utrolig at så mange har fått komme og se denne utstillingen. Tusen takk for at du kom. Ja, vi har jo jobbet med dette her i mange, mange år, og det er jo fantastisk for oss å endelig få vise dette verket for dere, vårt publikum. Ja, og vi har jo også en gladnyhet til dere, og det er at Superfikkel, vårt mesterverk, har blitt solgt for 10 millioner kroner. Og kjøperen er... Heinrich Himmler! Fantastisk. Neida, det er ikke Heinrich Himmler. Vi har fiklet med reportasjen. For Heinrich Himmler har ikke kjøpt vår Superfikkel. Nei. Det er det. Mahatma Gandhi som har gjort. Ja. Nei, det er ikke Mahatma Gandhi som har kjøpt fiklet. For det er det. Katrine Moholt som har gjort. Nei, en kroke! Nei, kroke!